pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til episode 7 av podcasten som vi har kalt pedagogisk intelligens. Dagens episode har vi kalt klar, ferdig, bing! Og den som skal binge sammen med oss I dag en god kamerat av meg som heter Kristoffer Thomsen. Velkommen! Takk skal du ha, takk skal du ha. Hyggelig å være med. Hvor jobber du, Kristoffer? Jeg jobber I Microsoft Norge med utdanning og forskning på infrastruktursiden, faktisk. Ja, men vi har valgt deg som demoeksempelet, for du har tilgang til noe vi andre enda ikke har tilgang til. Du har nemlig tilgang til Bing med det for vi som øvrighet I hvert fall kaller ChatGPT. Det stemmer, det stemmer. Det jo slik at man får tilgang til dette litt tidligere I min position. Men forløpig nå så har jeg bare tilgang, hvis du skjønner. Så jeg kommer til å på en måte være meg selv. Og prate rundt mine tanker rundt det å binge ting fra nå. Det jo sånn at en del nordmenn og folk I verden, de har satt seg på venteliste på å få tilgang på det samme som deg. Og mens vi venter på at julenissen skal komme på julaften, så lar vi på en måte deg fortelle litt om hvordan dette da ser ut I virkeligheten. Jeg har gått inn på bing.com/new, og der har jeg satt meg opp på en venteliste, slik at jeg skal få tilgang etter hvert. Og slik jeg har forstått, Kristoffer, så det snakk om sen mars, så kan de fleste nordmenn som ikke jobber hos Microsoft kanskje få tilgang. Ja, det slik at vi slipper til millioner, står det skrevet, rett og slett. Så, og det nå I mars. Som vi gjør dette. Det klart det krever veldig mye infrastruktur og ting og tang for å få dette til, rett og slett. Men vi gjør det tilgjengelig jevnt over via Azure, som da skytjenesten til Microsoft, som har mange datacenter rundt om. Og vi gjør det så fort vi får det til, rett og slett, for dette noe som jeg tror folk vil ha. Og ja, det bing.com/new, og da kommer du I søkelisten, eller I listen for å være med på dette. Og dette jo, jeg må innrømme, en søkemotor som jeg har registrert har vært der I veldig mange år. Jeg har på en måte ventet meg til å bruke Google, og så har jeg gått inn på Bing og på en måte sett at, for min del I hvert fall, så har jeg følt at den kanskje ikke har bringet noe nytt til torgs, og så har jeg fortsatt med det gamle tradisjonelle. Og jeg vel ikke alene om det. Ved inngangen til dette året her, så hadde Google 92% av verdensmarkedet for søk. Men det vi skal snakke om I denne episoden, det fører jo til at Microsoft Bing sannsynligvis tar et stort innhogg av søkemotormarkedet, rett og slett for at de integrerer da ChatGPT-funksjonalitet inn I søket. Det det man prøver på, men hvis man ser veldig sånn konkret på dette, så det jo bare det neste steget av søk på en måte. Du har jo fortsatt søket like ved. Så hvis man inne på den nye type tjenesten, så har man søk liksom øverst til venstre I dette her. Og så vil man da ha chat som et alternativ rett ved siden av. Og hvis man der logget på med en organisasjonskonto, så har man da internsøket rett ved. Så du får alt på ett sted på en måte tanken rundt det å søke og hente informasjon. Og når man da taster inn et søkesetning eller søkeord eller et eller annet sånt noe, så vil man få denne lille digitale assistenten, kopiloten, som dårlig oversatt på norsk, rett ved siden av, som da begynner å svare deg litt mer med et menneskelig grensesnitt, altså tekstbasert tilbake til deg selv. Og så man da trykker videre inn på det, ser mer, eller liksom trykker på Bing-ikonet, som nå har blitt veldig fint, så kommer du inn I chat-modusen. Og når du I chat-modusen... Da får du også to verdener på samme skjerm, da. Da får du til venstre, så får du det vanlige søket, og til høyre så kan du få en liten smakebit av chatbotten, men hvis du trykker på den, så får du hele chatbotten utover skjermen. Korrekt. Så du får alt på ett sted med en gang, slik at du får de vanlige søkene dine til venstre, og så får du da Bing
som begynner å prate til deg på høyresiden, og hvis du har lyst til å prate videre, så må du agere på det, trykke på noe for å komme deg inn i den modusen. Når du kommer inn i den modusen, så er det liksom, du kan gå tilbake igjen til søket også, slik at du fortsetter sånn som du har vært vant til, akkurat som du sa, du hopper litt tilbake til de gamle rutinene, helt til du på en måte blir vant til at, nei, kanskje det var like bra eller bedre, eller ikke sant? Så går man videre med den type ting. Men hva er det som ligger bak her, Kristoffer? Jeg har hørt rykter om at det er bedre det man vil få tilgang til her i forhold til vanlig ChatGPT-3. Ja, dette handler jo litt om hvilken data som feedes inn til motoren i backenden. Og det er jo slik at ChatGPT, som er fra OpenAI, er jo da basert på en hel haug med data til 2021, cirka, og så videre. Mens det som kommer i Bing tar det ett steg videre, for det er jo slik at Microsoft har jo hatt en søkealgoritme i lang, lang tid, og det å integrere den med den motoren gjør at man for eksempel får kildehenvisninger, man får ny informasjon som man kan spørre om artikler fra i går, på en måte, fra aviser og så videre. Man kan også bestemme litt om den skal være veldig kreativ, om den skal være på en måte litt mer balansert i svarene sine, eller om den skal være veldig korrekt. Og det er ganske viktig, for da kan du på en måte styre litt av oppførselen til denne assistenten din, da. Spennende. Så det er noe du får opp på skjermen når du søker? Ja. Altså, hvis man søker på hva det skal være, så går man inn i chatmodusen, og her får man alternativer for hvordan den ønsker å svare. Da kommer det liksom fargedefinert. Blå er liksom det vanlige. Lilla er, hei, nå skal vi være litt mer kreative, og grønn er da, hei, nå er vi litt mer sånn ekte på det. Så hvem modus skal vi da velge, Kristoffer? For mange har jo kritisert ChatGPT på, og man ikke vet svaret, og bare finne på. Ja, hvis du ikke vil at den skal finne på, da vil du ha den litt grønnaktig. Ja. Litt mer aktuell, og det er på en måte å holde deg til virkeligheten fargen, det da, kanskje? Ja, det er å holde deg til virkeligheten, det er grønt, liksom. Mens kreativt, da er du lilla. Så hvis du vil ha litt sånn dikt og sånne ting, da bruker du kanskje den. Men hvis du vil ha litt sånn, jeg er ikke helt sikker på hva jeg vil ha, og jeg kjører bare standard, som jeg tror mesteparten kommer til å gjøre, altså balansert, det er det du på en måte er vant til. Allikevel så er balansert i Bing mye mer riktig på en måte enn det ChatGPT er, for der har du ikke siteringer, du har ikke kilder, du har ikke alle disse tingene som kommer via denne motoren som finnes i Bing fra før, da. Så det er veldig, veldig gøy, rett og slett. At man får... Denne podcasten vår, den går jo både på alle de store podcastplattformene, men den går også på YouTube. Og vi kan jo avsløre at for dere som hører episoden, så kan det også være lurt kanskje å se denne episoden her på YouTube-kanalen vår. Da får du nemlig også bilder med, men vi skal prøve å beskrive alt vi ser på skjermen i denne her. Du, jeg har hørt, Kristoffer, at det til og med er en nyere versjon, at det er noe som blir kalt ChatGPT 3.5. Ja, og det er det de kaller denne integrasjonen. Det er også slik at 3.5 har også nyere informasjon. Det vil si at den er feedet med verdens eller i internets baser på nyere, ja, hva skal man si, fra nyere databaser. Som hentes på for så vidt ganske samme måte som crawlere gjør i søkemotorer. Det er det som er på en måte neste steget, fordi en modell blir jo trent over lang, lang tid med masse, masse data, og så blir den tatt i bruk på noe. Når den blir tatt i bruk på noe, så er den på en måte ferdig trent. Men det som skjer her er at den trenes kontinuerlig ganske kjapt med de nye tingene, og kun de nye tingene, slik at det går an å få interessante tilbakemeldinger på ny informasjon av en assistent som dette. Men hvis jeg forstår, så er det to lag. Det er ChatGPT 3.5, og så er det et lag til. Hva er det andre laget? Det er det som kommer fra søk, vanlig søk. Når man er på et vanlig søk, så må jo den oppdatere seg selv. Du må jo kunne søke på nye type ting, og det er det som blir feeda inn i tillegg til den generelle, på en måte, intelligensen. Jeg må si intelligensen med sånne ord, for at det er jo egentlig en haug med statistiske analyser
i forbindelse med hvordan språk bygges opp og hva som mest sannsynlig at den gjør. Men den får altså da mer og kjappere integrasjon med det. I tillegg så får den disse henvisningene, så du kan se kildehenvisningene til hva det den henter kilden fra. Og det gjør det også i søk, ikke sant? Så står det liksom nettsiden under, så står det HTTP, bla bla bla, et eller annet sted, Wikipedia, et eller annet. Og det får du da fortløpende i svarene til Bing her da, Bing Chat, som jeg kaller det. For det vil bli en veldig naturlig ting. Så kildekritikk er jo noe vi må lære bort veldig til elevene enda viktigere i fremtiden. Men du sier at vi får muligheten til å ettergå kildene i løpende tekst med henvisninger. Det er korrekt. I stor grad får du det. Og når du trykker på dem da, så kommer du til den kilden hvor den har hentet det fra. Og da kan du på en måte vurdere om det er riktig, det som kommer. Og det tenker jeg spennende. Det er veldig, veldig viktig, for det er det noe som dette skaper, så er det at du må ha et bevisst forhold til den informasjonen du får tilbake. Og for å verifisere om det stemmer eller ikke, så er det en god ting å være kildekritisk, gå grundig inn i dette her, og alle skal jo lære dette uansett på en måte. Det er litt sånn, ok, skal du bruke kalkulator nå? Si kalkulator om det riktig eller ikke. Og sånne type ting. Og da er det, ja, du må rett og slett ta hensyn til hvor informasjonen kommer fra. Vi har 6 spørsmål å spørre. Og det får du tydelig vist nederst til høyre i den ruten som ChatGPT eller Bing-chatten her viser deg. Det vil si at du får 6 spørsmål du kan svare på og ha en samtale med. Det er for at samtalen ikke skal gå alt for langt. Så hvis ikke du får gode svar på 6 spørsmål, ja, da har man ikke stilt kanskje gode nok spørsmål riktig da. Og det handler også litt om den begrensningen det er når du prater med et menneske også. Hvis man på en måte ikke klarer den der 10-spørsmål-leken eller 6-spørsmål-leken som det nå blir da, så er det kanskje det at den ikke kan det. Den kan rett og slett ikke svare deg godt nok. Og da må du begynne på nytt på en måte. Som akademiker så synes jeg at det er en håpløs grense som jeg tenker at jeg håper man flytter på over tid. For jeg tenker at du når ikke fram til Shangri-La med det perfekte spørsmålet. Det som er spennende, som jeg har sett i en del nyhetsartikler, er jo at man fører kommunikasjon over timer med den kunstige intelligensen. Hvorfor tror du foreløpig Microsoft har valgt å bare gi deg 6 spørringer? Det er fordi man rett og slett kommer... Ja, den blir jo litt for kreativ etter hvert, da, kan du si. Så nå ser du at nå er det 4 av 6, og da får du en annen type farge. For det vil si at nå begynner AI-en å legge til grunn ganske mange forutsetninger, som man ikke nødvendigvis vil ha med videre. Det er klart jeg skjønner at man må drive en samtale ganske langt før det blir ordentlig, ordentlig interessant. Men per nå så er dette en begrensning, og ja, som du så håper vi at denne skal bli bedre og riktigere, riktig nok for markedet til at vi kan utvide antall spørsmål i en designert samtale. Det er en veldig viktig ting til som vi ikke har snakket om, som jeg har lyst til å bare poengtere, og det er at når du skriver en prompt, altså et spørsmål, så kan du se hvilke tolkninger den gjør. For det første så oversetter den ofte til engelsk først, fordi basen er størst på engelsk, og så finner den intentet til det du prøver å si, tror den, og så viser den det til deg. Det gjør den ikke sånn som du er vant til fra før, fra den første testversjonen. Ja, så viser litt hvordan man tenker og hvordan man går fra. Den viser litt hvordan man tenker, det er riktig. Ja. Det er awesome. For det gjør at man får et mer sånn troverdig, åja, det er det du tror at jeg sier. Det er litt som å ha god kommunikasjon med en annen person også, at liksom, åja, mener du sånn og sånn og sånn, og så kan du si ja på en måte, eller så forutsetter den det hvis ikke du avbryter den, for du kan alltid avbryte her. Så det er også en stor greie som vi... vil poengtere.
Så det en annen ting, Kristoffer. Nå var vi inne på de tingene som jeg har sett på. Jeg har fått sett på dette før podcasten sammen med deg, og jeg synes det veldig mye imponerende, men dette her med de seks spørsmålene synes jeg var synd. Jeg tenker liksom hvis jeg for eksempel skal researche til en artikel jeg skal skrive, da vil jeg ha ganske mange dialogrekker med AI-en I forhold til om jeg får det jeg faktisk ute etter. Det andre, Kristoffer, som jeg synes, som vi må holde et avklaring på, på denne siden av sommeren, så det vel sånn at jeg, når jeg skulle sette meg I kø, så tror jeg måtte bruke min private Microsoft 365-konto for å sette meg på kø. Var det ikke sånn? For jeg kan ikke bruke corporate, eller altså Høgskolen I Østfold, brukeren min, den kan jeg ikke sette meg I kø med. Nei, per I dag så dette en konsumertjeneste, altså for massene. Og det jo slik at dette som et søk, det en bing.com-side, alle kan gå til den, og man må velge å bruke det eller ikke, som person og individ per nå. For dette et konsumerprodukt, det vi snakker om her og nå. Men frem til det virkelig et ekte konsumerprodukt, for akkurat frem til det blir sluppet for alle på bing.com, så må jeg jo registrere meg. Og I forhold til veldig strenge rettigheter I forhold til GDPR for norske elever og studenter, så blir det I praksis sånn at vi kan ikke tvinge studentene inn uten å ha en databehandleravtale. Vi har jo på en måte en databehandleravtale med Microsoft, veldig mange skoler I hvert fall I Norge. Men denne faller jo ikke inn under den når det ikke den brukeren som man eventuelt stiller seg I kø med. Da. Så det en viktig oppfatning fra meg å si at sannsynligheten vel liten for at norske elever skal få lovlig tilgang til dette her før til høsten? Før til høsten, ja. Det veldig, veldig riktig, for at I denne beta-fasen hvor vi endrer ting veldig fort, så vil vi gjerne ha tilbakemeldinger og sånne ting, og da må det knyttes til en bruker av et slag. Og det derfor man trenger rett og slett å vite identiteten I noen grad når vi driver dette. Men når det blir på en måte ute og som en hvilken som helst side, og du kan bruke den in private eller incognito i din nettleser, så jo det noe helt annet. Og da blir det som et hvilket som helst annet nettside, I forhold til det med GDPR og så videre. Og så kan man jo problematisere det i ente hvis man ønsker, men her nå så det slik at dette en preview på en måte funksjon, som da slippes fortløpende ut. Og nå ja, da de dataene jeg putter inn, Kristoffer, hvis jeg hadde vært et kommersielt firma som holder på å finne opp noe virkelig kult nå, Vi jo med på å trene opp algoritmen her også, går jeg ut fra. Altså, hvor sikker kan jeg være på at hvis jeg har en gullformel på et eller annet, og så vil jeg forbedre den gullformelen, og så putter jeg den inn I chatten hos Bing, blir den da tatt vare på? Kan jeg risikere at på et senere tidspunkt noen andre som søker på min kule idé vil komme og få forslag opp på det jeg puttet inn? Som inndata inn I chatten? Vi har en egen personvernerklæring for denne type tjenesten, som ganske lang og flott og fin. Og der står det veldig mye, og den knytter seg til den eksisterende personvernsporteføljen til Microsoft, og den blir innlemmet under det. Detaljene der for denne tjenesten har ikke jeg gått helt grundig akkurat nå, men jeg kan si hva den faktisk tar akkurat nå, og hva den egentlig vil ha. Fordi den vil ha tommel opp, eller tommel ned på svarene. Det det du på en måte... Hvis vi har fått et godt svar, så ønsker vi at algoritmen skal få en klapp på skuldra. Og hvis vi ikke fornøyd, så kan vi gi en sånn verbal, eller spark I baken. Ja, da trykker du på tommel ned. Ja. Og det det som blir vektlagt I stor grad, nødvendig hvilke prompter du kjører på med og sånt nå, den oversetter den jo selv og gjør mye mer fra før. Men det disse liker ikke, som veldig, veldig viktig. Ja. Og det den måten som en algoritme trenger å bli trenet opp. Og nå vi tar over rollen som trenerne
til denne tjenesten, slik at den skal bli bedre i fremtiden. Det er korrekt. Det er korrekt. Det er det den virkelig vil ha. Du betaler med din tilbakemelding. Ja, det var det jeg skulle frem til, for at vi gjør jo faktisk en jobb for OpenAI og Microsoft da, med å hjelpe dem å trene opp den. Greit nok det, men det greit å være bevisst på at det per dags dato, den måten du betaler for tjenesten, med å hjelpe med til å trene den opp. Ja. Det noen andre kule ting, Kristoffer, som vi bør vite? Ja, det en siste ting da, og det jo det at når du har fått et svar fra chat Bing Chat, som jeg prøver å bruke, det veldig vanskelig å lære seg nye ting her, så det slik at den også kommer med forslag til vad du bør spørre om, og det veldig praktisk, for det ikke alltid du vet det. Så du får på en måte tre forslag til liksom, for å drive samtalen videre med ting den allerede har en ganske god base på vad den kan svare deg med. Han begynner nesten å snakke med seg selv, den, for han foreslår hva det neste spørsmålet du ja, skal stille. Ja, men den snakker med deg selv ved at du har tre forslag, og de forslagene du velger jo også en god indikasjon på hvor du vil og vad du egentlig ville. Men du får altså da forslag til, ok, skal du gjøre det, det eller det? Og så driver samtalen videre på bakgrunn av de forslagene, og det gjør at du ofte får forslag som interessant. Nå hopper jeg ut til en litt andre ting, men det der har jeg sett i Outlook i det siste også. Altså når jeg får en Outlook, så får jeg noen forslag på noen autogenererte svar. Det rett og slett ChatGPT som har begynt å ta seg en tur inn i Outlook allerede, eller? Nå du inne på noe som ekstremt spennende, fordi når man får tilgang til sånne store, hva skal man si, ikke fremskritt, men teknologier, så innlemmes jo det i eksisterende tjenester og verktøy. Og det eksempelet der, når du får en sånn e-post som sier, bla bla bla, vi setter møte der, det greit? Så får du opp forslag, ja, det kjempefint, eller ja, det fint, men kan vi bytte? Eller, og så kan du bare trykke på det. Og det generert på en måte den samme type motor som ligger bak der, og vi vil se veldig mye mer av det fremover. Og det drømmen, når jeg kan trykke på en knapp og få autosvar på e-postene mine, og det eneste jeg må gjøre å kvalitetssikre at det svaret er det jeg ønsker meg til jul i år. Ja, men du må passe deg sånn at du ikke blir veldig upersonlig, for noe av grunnen til at folk liker deg, Magnus, jo fordi du har din identitet og din vinkling på ting, og hvis du bruker det her, så blir det veldig generelt og A4 og kanskje litt upersonlig, og da kommer jo empati inn, og så kommer de myke ferdighetene på plass, ikke sant? Vi må huske at vi mennesker her. Det veldig, veldig viktig, fordi alt dette som vi har sett og gjør her nå, baserer seg på generalitet i en viss form, og statistikk, og vi må ikke bli helt A4. Det synes jeg ikke. Så svar selv, det kommer folk til å like best i lengden, tror jeg. Det får bli det siste ordet fra oss i denne podcasten. Takk skal du ha for at du ble med, Kristoffer. Var hyggelig.